Alle i Forvillians tilhengere har parabolske bladfjærer som er utviklet spesielt for i Forvillians sine tilhengere. De er enkelt konstruert, lang levetid og holdbare, og de har ingen bevegelige deler. Bladfjærene gjør at lasta står i ro og understellet jobber. Så det er akslingene og bladfjærene som tar støyten, mens det som står oppå planene, det står så å si i ro.